Litt for å se hvor mye stygge bilder det ligger ute. For det er så mye gære. Ja. Og så er det sånn, oi, herregud, jeg så ut, liksom. Du har stilt inn noe, du. Viktigste konkurransen. Klar, ferdig, gå! Ready, go! Du, ja. Hallo. Ja. Nei, den er... Ja, jeg er ikke så dårlig vinner, føler jeg. Fy faen!